Ok, her har vi oppgaven. Vi har dato, antall bøker solgt og pris. Vi skal lage et grensesnitt der brukeren først velger år. Deretter skal hun gjennom en komboboks kunne velge månedsoversikt, kvartalsoversikt eller halvårsoversikt. Og selvfølgelig også årsoversikt da, hvis hun må ha for hele året. Vis resultatet av brukerens valg i en tekstboks. For å få måned ut av en dato kan en bruke month, year i årstallet. Ok, da har vi det som er nødvendig. Det er klart at det er mange måter å løse en sånn oppgave på. Og noen vil være smartere enn andre. Vi har brukeren opp i år. Her er en annen komboboks. Og hvis vi lurer, så velger vi ut fra data. Så vi ser på de dataene her. I vårt tilfelle så har vi bare 14. Men vi tar en, da, en distinkt på year. Forsøker å plukke ut årstallet fra de datoene. Velger ut fra data. Distinkt årstall fra datoer. Og så regner vi med at vi kan bruke den year-funksjonen. Ok, så skal vi gå gjennom tabellen. Så dette er punkt 1, dette er punkt 2. Og nå kan vi selvfølgelig gjøre det for hver måned som oppgir. Men vet dere hva jeg vil gjøre? Jeg vil gjøre det her for aktuelt år. Og så vil jeg telle opp for hver måned. Og siden dette gjelder for et helt år, hvor mange måneder? Vi har 12 måneder i året. Så jeg lager et array, måned 1-12, S, og vi skal vite en annen månedstype her da. Hvorfor det? Jo, for vi skal ha antall, og vi skal ha pris. Så jeg ignorerer dette at hun velger måned, kvartal eller halvår. Hvorfor gjør jeg det? Jo, for når jeg har data for hver måned, hvis hun vil ha måned, så presenterer jeg de for den aktuelle måneden hun har valgt. Eller for hver måned. Hvis hun vil ha halvår, så summerer de første 6 og de andre 6 og presenterer de. Hun har kvartal, så tar de første 3, summerer de. Neste 3 summerer de, og så videre. Så det vi må innse her da, når vi velger denne metoden, det er at halvår, kvartal og år, alt kan regnes ut når vi har måned. Det er spørsmål nedi her om ukesnummer. Det blir jo annerledes, men det får vi ta etterpå, for det er et etterpå spørsmål. Så det jeg vil gjøre nå, jeg vil lage et program, som der hun velger år, og så går jeg gjennom tabellen for det aktuelle året hun har valgt. I det året er det 12 måneder, så legger jeg inn data for hver måned, summerer opp for hver måned, og så etterpå så ser jeg, vil hun ha halvår, så gjør jeg det, kvartal, det helt år, gjør det. Ok, så programmet vårt er egentlig å fylle den måneden. Og her slipper vi sånn redeem preserve, for det vi går ut fra at det er 12 måneder i år. Det er klart, den dagen det blir 13 måneder i året, så virker ikke programmet vårt lenger, men det er jo litt usannsynlig at det kommer til å skje. Så det er en fundamental verdi, 12 måneder i år. Da legger vi ned den, og så går vi på her.
løsninger. Ja. Jeg kan kjøre den. Hvor er vi nå når vi er på M? Det er fryktelig irriterende at ikke disse Microsoft-fotene klarer å finne en kjapp vei hit. Jeg holder jo på nedi her på 151, så hvorfor ikke gi meg en snarvei hit? Nedi her? Å ja, der ja. Nei, men jeg ville ha automatikk, ikke sant? At jeg nettopp har vært på den. Sant? Jeg har ikke lyst til å så sette det på min, for det holder ikke på de maskinene her heller da. Men uansett så har jeg ikke lyst til å, for den recent places er jo, jeg jobber med kanskje 4-5 prosjekter samtidig. Men jeg nettopp har valgt det ene, altså jeg forstår at jeg må gjøre det første gangen i B151, men da bør den ligge som en sånn øverst her, så jeg bare kan klikke på. Men. Det er egentlig 110 stoff det, altså, men det er lite effektivt. Når jeg lager et system for industrien, så er det veldig viktig hele tiden å tenke på hvor var du sist. Det her heter salgsstatistikk. Ja, vi kan jo lage den tabellen, men jeg har lyst til å lage min egen create table design. Og vi skal ha en dato som er en date. Så skal vi ha antall bøker solgt som er en number, og så skal vi ha pris som er også en number, men ja. Nei. Vi har priser i hele kroner, vi. Ok. Ja. Vi kan legge inn en første i første 13. Solgte de 4 bøker til 400 kroner. Vi kan ta 15. i første 13. Solgte de 2 bøker. Litt dyre bøker det her. Og så legger vi inn ja. 15. i andre 13. Solgte de 10 bøker til 2000 kroner, og så tar vi 13. i 3. 13, solgte de 20 bøker, det er 4000, og så tar vi en ut i 4. i 4. 13, solgte de 2 bøker til 300 kroner, og så kopierer vi den skiten der. Vi har noen testdata da, vet du. Litt forskjellige måneder, litt forskjellige år. Og så forandrer vi den til 14, 14, 14, 14 og 14. Ja. Det som er veldig viktig, disse testdataene, det som gjenspeiler litt fleksibiliteten vi kan ha i de grunnleggende dataene. Men nå har jeg valgt 2 år, og litt forskjellige måneder. Det blir mye nudler her da, men vi gidder ikke legge inn så masse data. Greit. Da er den der. Så skal vi lage selve programmet. Form design. Og da skulle vi ha en kombo-boks som ligger der. Og vi skal hente det her fra table statistikk. Og vi skal hente dato. Next. Ja, shit, jeg. Finish. Jeg har ikke mye nytt enn det der
funksjonen her, fordi at vi skal fikse veldig mye på denne her. Data. Nei, vi skal her. Vi skal ha... Jeg tror det her går bra, skjønner du. Yes. Og så må vi legge inn distinct. Hæ? Det var rart. Hvorfor får jeg ikke gjøre? Versjon. Nå da. Nei. Ja, ja. Vi kan det. Ja, det mener jeg også. Fikset dere det her? Kan dere få frem årstall? Vi har fått det her til før. Ja, vi er nødt til det, men jeg vet ikke hvorfor den ikke virker denne her. Select. At han ikke klarte det, altså min gode 2003 versjon klarer det der uten videre. Men han klarte ikke det. Ok, vi lager den. Da har vi valgt å. Og så kan hun få lov å velge måned. Skal vi se, vi skal ha en komboboks til. Og da vil jeg taste inn verdiene. Og vi kan ha år for hele året. Vi kan ha, eller kanskje vi skal ta måned først. Så tar vi kvartal. Og så tar vi halvår. Og så tar vi hele året. Hva skal vi si her? Velg statistikktype. Ja. Ikke så helt fin layout, men det gjør sånn. Yes! Når vi har valgt den, så kan vi ha en after update på den, eller vi kan ha en egen knapp. Jeg tror jeg tar en after update. Ja, nå burde jeg jo kalt den her for noe fornuftig. Den heter Å, og den heter CMB-valg. Yes, da kan vi legge inn en after update event. If is ok, vi tar en feilsjekk først her. Vi forlanger at de har gitt et å. Call msgbox velg et år først.
Og så tar vi cmbo.setfokus. Vi får kursor i den, og så hopper ut igjen. Ok, hvorfor gjør jeg det her? Jo, fordi at dette programmet virker kun hvis du har valgt et årstall. Og jeg forlanger nå at brukeren velger et årstall. Så når jeg kommer ned hit, så er alle mine betingelser oppfylt. At det årstall er valgt. Og hun kan kun velge årstall som vi har data for. Da skal vi lese tabell. Og legge inn data for hver måned. Og da må vi definere en type oppe. Private type måneds. Type. Og hvorfor er jeg en type? Jo, for jeg har både antall og vi har pris S double. To verdier. N type. Så kan jeg deklarere array mitt her. Måned 1 til 12 S månedstype. Ok, nå har jeg fått 12 variabler. Hver av de kan inneholde et antall og en pris. Og de heter måned 1, måned 2, opp til måned 12. Som sagt, ingen redeem preserve her. Hvorfor det? Jeg vet at det er 12 måneder i år. Jeg vet at det er en eksakt verdi som aldri vil endre seg. I hvert fall ikke i min levetid eller programmets levetid. Så det er godt. Her får du lov å skrive 12. For det er 12 måneder i år. Så programmet er like fleksibelt som ett som opprettet for hver måned. Vi bør kanskje nullstille tabellen først. Det er pent og pyntelig. Det kan hende du kjører flere ganger eller andre ting. Så vi nullstiller her. Det er ikke alltid nødvendig, for det blir automatisk nullstilt, men fordelen er at du bevisst sier at jeg starter med et tomt array. For i lik 1 til 12, og så kan vi skrive vid måned av i, det var en unødvendig parentes, og så sier vi at antall skal være lik 0, og pris skal være lik 0. En vid. Så jeg kan bruke vid også her med typer. Det er bare en måte å slippe å skrive måned sitt antall og måned sin pris her. Så da er alt nullstilt. Nå skal vi lese den tabellen. Og da har vi en string SQL, og vi skal velge alt sammen fra heter den statistikk. Og så kan vi betinge seg ved year dato er lik, og hva er årstallet? Jo, det har vi her. CMB år heter. Så håper jeg at SQL er smart nok til å finne datoen på året. Men vi brukte jo det allerede i komboboksen, så vi vet egentlig at det virker. Så lager vi datasett. Yes. Vid standardsett. Gå gjennom hele. Ok, hva er det vi leser? Vi sier at M er lik month av dato. Og så sier vi at måned av M er lik måned, måned av M sitt antall må vi ta, er lik måned av M sitt antall pluss antall som vi leser inn fra rekorden. Og så sier vi at måned av M sin pris
er lik måned av M sin pris pluss, jeg tror jeg kalte det pris. Vi finner ut av det hvis jeg gjør feil. Kanskje vi skal skrive rett der. Det er et håpløst tastatur her. Det skinner i tastene, så jeg ser når jeg sitter litt lav på den stolen her, så ser jeg jo ikke en dritt. Hvorfor har jeg måned M der? Jo, for det... hvorfor har jeg den der? Jo, for vi oppdaterer. Det kan jo hende at vi har noe fra den måneden fra før, så vi legger til den nye prisen. Sånn vi holder på med hele tiden. Og da må vi move next. Nei, skal vi se. Move next. Ja. Loop. Close. End. Bid. Så må vi deklarere de variablene våre. Dim string SQL er string. Og så må vi skrive rett. Dim standard set as record set. Dim i as integer. M as integer. Ja. Nå må vi vite hva brukeren ville ha. Og brukeren har gjort et komvalg. If komvalg, nei, CMB kanskje. Valg lik måned den. Da skal vi printe ut alt. Jeg tror jeg lager meg en string jeg her. S lik blank. Så jeg legger resultatet inn i. Da skal jeg Nå skal vi summere inn på hver måned. S er lik S og... månedsnummeret er i her, og måned i antall er lik legger på en vidd her, så ser det finere ut, og antallet, den er da antall sånn, og kanskje vi skal ha en komma her, prissum, pris og pris. Ok, hva gjorde jeg der? Hvis hun har valgt måned, så skal hun ha statistikk for hver måned. Jeg forsøker ikke å lage noen fine utskrifter, sant? Her gjør jeg det på enklest mulig måte. Altså, dille får vi alltid til senere, sant? Hvis du skal ha tabeller og sånne ting. Så jeg bare gir alle dataene ut, og tenk sånn på eksamen også. Få det ut, ikke tenk på om det er flott layout eller andre ting. Så nå har vi fått ut antall og pris for hver måned. Et annet valg hun kan ta, lik kvartal. Ja. Hva er et kvartal? Det er 3 og 3 måneder, sant? Kanskje skal vi gå gjennom kvartalet? Det enkleste er å si for k lik 1 til 4. Vi har 4 kvartal i et år. For
i lik 1 til 3. Det er 3 måneder hvert kvartal. Og så må vi summere hver av de. Og vi trenger da en antall variabel lik 0. Og vi trenger en sum variabel som er lik 0. Ok, for hvert kvartal så skal jeg summere opp de 3 månedene som hører til det kvartalet. Er dere med på det? Det er litt komplisert det her, sant? For det er at mitt problem er at jeg har de 12 månedene i et år. Ops. Måned 1, 2, 3, et kvartal. 4, 5, 6, et kvartal. 7, 8, 9, et kvartal. 10, 11, 12. Ok, nå har jeg allerede sagt at det er 4 kvartal i året, og jeg valgte en variabel K som er 1, 2, 3, 4. Og så vil jeg summere de 3 der. Summer. Så jeg skal ha ett tall, summen av de, sant? Ok. Da foreslår jeg, hva skal jeg summere? Jo, antall pluss måned av i. Sitt antall. Ups. Og det blir feil. Men vi skal bare gjøre det her enkle først. Sum er lik sum pluss måned av i sin sum. Next i. Og så skal jeg printe ut det her, og da tar jeg den der. Stjeler den, legger inn hit. Kvartal, vi er i kvartal K, som er 1, 2, 3, 4. Og skriver ut antall og sum. Så jeg har nettopp beregnet. Satt ut 0 for hvert kvartal. Yes. Next. K. Så det her ser tilforlatelig ut, bortsett fra en ting. Første gangen så teller jeg opp på måned 1, 2, 3. Kjempebra det virker. Men andre gangen når K lik 2, så teller jeg opp 1, 2, 3 en gang til. Så hva man gjør her, er å legge til hva slags kvartal vi er. K ganger 3 pluss i. Problemet er at første gang er K lik 1, og da regner vi med 4, 5, 6. Så vi må trekke fra 1 her. Så nå har jeg liksom tilpasset meg frem til en formel, og så må vi tenke oss, når k lik 1, da er den lik 0, 0 ganger 3 er 0, da får vi 1, 2, 3. Stemmer med det vi har på tabelen. Neste gang når k lik 2, 2 minus 1 er 1. Ganget med 3, det er 3. Og i blir da 1, 2, 3, da får vi 4, 5, 6 stemmer. Og nå er jeg inne i et mønster. Så når K er lik 3, det er 3. kvartal, da er den 2, det blir 6 pluss 1 er 7, 8, 9. Så det funker veldig bra. Så må vi bare passe på å gjøre det samme vi gjorde der. Sånn. Da har vi summert opp, og så skriver vi ut 4 ganger. Ha! Else if, if CMB valg er lik hallo, den. Ja, det er jo egentlig akkurat samme formel som denne her, så jeg stjeler den, kopierer ned, og så sier jeg k lik 1 til 2. Ganget med 6. 6. Og så skriver jeg hallo.
Og blir det rett? Ja. Hvorfor det? For her delte jeg år i 4, og det virket. Og her deler jeg år i 2, og det virker. Men ta for eksempel når K ligger 1, da blir den her 0. Da får vi måned 1, oi, vi må skrive 6 der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og når K blir lik 2, da blir den 1, da blir det 7, 8, 9, 10, 11, 12. Men det var viktig å skrive 6 der, for nå deler vi inn. Og nå kunne vi delt inn i hvis de ville ha annenhver måned eller hva som helst. Dette her virker. Det er jo egentlig så likt det her. Du kunne kanskje laget en symmetrisk rutine, bortsett fra at du skal ha måned der, kvartal der og halvår der. Så det er mulig at hvis jeg skulle lage det her som profesjonelt program, så ville jeg kanskje tenke meg at det er så like at jeg lager en rutine som gjør det her. Og da har vi bare en mulighet, else, sånn at du kunne laget en funksjon som tok inn ordet måned, kvartal, halvår, år, og så kom tilbake med en string som ga resultatet. Men det er effektivisering, som kanskje man kan diskutere om det er noe gevinst i det. Da skal vi summere opp på hele året. Stjeler den. Ikke den. Vi bare summerer alle 12 månedene. Ja. Ja. Der så vi en liten endring der, så det kunne hende det var bare fornuftig å skrive her. Endif. Og så må vi skrive ut denne resultatet vårt. Og så må vi deklarere den K-en vi ikke har deklarert. Så tar vi inn debug og finner noen feil. S, det vet vi heller ikke, selvfølgelig. Ja, selvfølgelig antall og summer. Det er alltid... long. Da begynner det å nærme seg. Pris. Pris. Måneden har ikke noe setter. Jeg bruker både sum og pris, så det er kanskje litt dumt. Ja. Nå. Ja. Se til forlatelig ut. Stemmer det med 36 i første kvartal? Ja, 36. Hallo. 38, hele året, 38. Til 14 får akkurat samme verdier. Ja. Er det noen spørsmål? Klarer dere å programmere det her? Det var bare at jeg spurte rett før vi dro hjem på tirsdag om type, men det forstod jeg at det var så nødvendig. Nei, det er ikke nødvendig, men jeg har brukt type for det, altså, hvis du ikke ville bruke type her da. Det må være redim, kanskje. Nei, nei, nei. Skal vi se, vi går på design view. La oss si at jeg ikke kunne nok om type. Da kan jeg lage et array.
Jeg har to R-er i dag, vet du. Ok. Nå har jeg eliminert typen. Fordelen med typen var at jeg sa at for hver måned har du en antall og en pris. Det er ikke noe mystisk med typen. Det betyr bare at jeg setter sammen flere sånne attributter inn i én variabel. Nå har jeg erstattet typen. Ulempen med det er at de har to array. Et som har antallet, og et som har prisen. Og nede i programmet mitt må jeg hele tiden da operere med to array. Ser du det? Sant? Da har du løst problemet. Men problemet ditt, hvis du har unngått typen nå da, det er at neste gang så kommer jeg med en oppgave der du har 10 sånne egenskaper på hver variabel, og da må du ha 10 array, og du ser at de blir rotete. Så den versjonen vi hadde før, den her er klarere. Du sier, for hver måned så har jeg en egendefinert type. Hvorfor har jeg en egendefinert type? Jo, for jeg skal ha to verdier for hver måned. Januar skal antall og pris. Februar skal antall og pris. Så typer gjør ting enklere. Det er mindre rot i programmet. Men i gamle dager, når vi satt og programmerte sånne mikromaskiner på 70-tallet, så hadde ikke vi typer. Da måtte vi gjøre på den måten her, med å lage ett array per egenskap. Så hadde en person 10 egenskaper, navn, adresse, telefonnummer, så hadde vi 10 array for å beskrive personen. Og hvis ikke du hadde brukt 1-12, da måtte du brukt Redium? Ja, nettopp. Men hvorfor bruker jeg Redium til vanlig? Jo, fordi at når vi skal lese sånne bilnummer eller hva vi hadde bilnummer i en oppgave, vi hadde utgiftstyper, sant? Vask, service i en annen, så vet vi ikke hvor mange vi har. Selvfølgelig kan vi si maks 1000 bilnummer. Det er kjempefint. Kunden er veldig fornøyd med programmet, sant? Men så 2 år frem i tid, så stopper programmet fordi det kom 1001 bilnummer. Derfor bruker vi Redim. For hvert nytt bilnummer så øker vi størrelsen på arrayet med 1. Altså får vi et fleksibelt system. Det er ingen kunde som ringer oss om 2 år og sier hvorfor virker ikke programmet. Men når det gjelder måned, jeg kunne selvfølgelig sagt at for hver ny måned jeg leser, så øker arrayet med 1. Men ulempen, det er flere ulemper. For det første så har jeg den fordelen at indeksen min måned 1 er nå januar, og måned 12 er desember. Jeg vet jo at det er 12 måneder. Programmet er ikke mer fleksibelt om du oppretter array. Men hvis jeg hadde opprettet underveis, så kanskje første måned var februar, den blir måned 1. Neste måned desember, den blir måned 2. Og da må jeg legge inn måned, og nå kan jeg at indeksen inn i arrayet mitt har betydning. Måneden 1 er ikke det første måneden jeg leste. I bilnummer var det det første bilnummer du leste. Men i og med at det var så mange bilnummer, kunne ikke du ha ett element per bilnummer. Så da var bilnummer 1 det var det første du leste. Bilnummer 2 var det andre du leste. Så egentlig vil den indeksen ha null betydning. Du må hele tiden lete gjennom hver gang for å finne noe. Men nå har indeksen betydning. Måneden 1 i januar, 2 i februar, 3 i mars. Så det er klart, hvis du vet at det er 12 ting, så er det en stor fordel å opprette det uten noe sånn Redim og Preserve og sånne ting. Bare opprette de 12 månedene. Det ville vært noe herk og at det er fleksibelt. Her. Men dessverre, det finnes millioner av bilnummer. Vi kan ikke ha én indeks per bilnummer. Det får av og til problemer, sant, med personnummer. Det hadde jo vært uhyggelig kjekt. Sant? Nytt personnummer er 13352715 18, et eller annet sånt. Vi kunne laget et array som gikk fra 0, sant, til 99999 og så videre. Så kunne vi slå rett opp på personnummer, men det blir et veldig svært array. Så derfor legger vi heller inn personnummer som en egenskap, og så, når vi skal få tak i det, så søker vi gjennom listen etter. Vi leter altså. Men nå slipper jeg å lete, for jeg vet at måned 1 i januar.
Mer spørsmål? Det her bør dere egentlig kunne programmere selv. Altså, dette er en sånn typisk ting dere får til eksamen. Akkurat samme greie som det her. Men nå skal vi bruke Reading Preserve. Nå kan vi oppgi direkte. Det er at når antallet er kjent, det er 12 måneder i året, så oppretter vi direkte. Og når det gjelder bilnummer, så var ikke antallet kjent, da må vi opprette etter hvert. Men ulempen er at når du skal ha tak i opplysninger om en spesiell bil, så må du lete. Derfor blir det en søkegrein gjennom R1. Men du trenger ikke lete. For jeg vet at skal jeg ha juni, så er det den 6. måneden. Ja? Ja. Ja, altså, du har selvfølgelig to muligheter når det gjelder sånn bilnummer. Du kan gå gjennom hele greia og se at vi har 714 forskjellige bilnummer, så lager du et R-grei fra 1 til 714. Sannsynligvis vil det gå fortere å bruke Reading. For du får to gjennomlesninger av tabell. Jeg må tenke på hvis du henter en record-chat, og så tenker du move last. Ja. Men du må lese hele da for å komme til move last. Men det er jo avhengig, altså hvis du er basic, når du åpner et rekordsett, så vanligvis vil de hive hele rekordsettet inn i et R-grei i hurtiglager. Sånn. Så du har én fillesning, og det er når du åpner rekordsettet. Men selvfølgelig, hvis du er basic, vet du ikke hvor det kan hende, det er så stort at du får ikke få plass i hurtiglager. Da må du lese igjennom flere ganger. Da vil du merke at det går tregt, altså. Men vet, stort sett for den typen, altså, i gamle dager så måtte vi hele tiden tenke hastighet, og ikke minst plass i maskinen. I dag, for alle vanlige oppgaver, så trenger ikke du tenke hastighet eller plass i det hele tatt. Husk på at når du ikke får maskinen til å gjøre noe fornuftig, så går han i en sånn idle loop. Så han gjør jo noe likevel, så strøm bruker han uansett. Så det er ingen slitasje, ingenting å spare. Du kan likevel få han til å gjøre noe fornuftig. Men det er klart, hvis du lager programmer for DNB, og gjensidige, og if, og nav, så vil du oppdage at ting ikke går så raskt. Hvis du skal gå gjennom og kontrollere alle kontoer, så kan det ta 3 uker det, altså. Men med den typen bedrifter som vi har rundt om her, hvilken bedrift her i byen, så vil ha noe tid for å gjøre noen som helst dataoperasjon. Så Brunvoll og Osøy og Skipnor og Tine og hele gjengen, det er kommunen og fylket, det er så små datamengder at det sier blaff, og så har du svar, altså. Det var et spørsmål i den oppgaven. Vi må trykke der. På øvinger. Om noe ukenummer. Hva om kunden også ville oversikt på ukenummer? Det var jo litt verre, fordi at kvartal kan regnes ut fra måned, halvår kan regnes ut fra måned, mens ukenummer, det er mer detaljert, så det måtte vi egentlig lage selv. Da måtte vi skulle ta... Da vil jeg kalle den datatype her. Så vil jeg kalle den datatype der. For i neste omgang så skal vi ha private uke, ja. Må han hette hver måned, den gjorde han ikke det. Jo, ukenummer 1 til, jeg tror det kan være 53 uker i året, as datatype. Sånn. Og så nullstill måned. Vi må nullstille det her ukenummeret vårt, over. Da har vi nullstilt den, og så må vi... Yes, legger til måned, det er greit. Vi kan jo kanskje pynte litt
Nei, det kan vi ikke gjøre. Og så må vi gjøre akkurat det samme for ukesnummer. Den er feil. Det finnes ikke noen ukenummerfunksjon, men vi må finne ut den etterpå. Og så må vi, ja. Ja, kjappe måten gjør det på. Ja, vi kan kalle den for N. Så vi, litt logisk her. Vi kunne brukt M-en om igjen. Der. Men hva er ukenummer? Da må vi gå og lete. VBA access week number. Var det Excel? Ja, ja. Men det er samme skiten. Ja, den var treg. Format, jeg vil ikke bruke format, jeg. De formaterer det ut som ukenummer, men det er en annen. Jeg bare finner noe som er fornuftig her. Vi skal bruke den date serial. Åja, week. Forsøk den. Nei, likte ikke den. Det er bare tull, den der week your date. Den date part. Ha. Week day er greit. Den gir deg ukesdag, men det er date part vi skal bruke her. Så det blir en sånn prøving og feiling, for det er ikke alt som er fornuftig. Den här date-part är flott. Här kan du skriva dag, månad, år och så vidare. Så får du ut allt som du vill. Så date-part är en väldigt nyttig funktion. Vi måste skriva ut den då. Så må vi fikse den her funksjonen vår. Uka tror jeg skal. Hvorfor gikk bare til 30 da? Uke nummer 12. Ja, det er størrelsen på komboboksen, selvfølgelig. Så der ser vi et lite problem vi får. Det virker denne her, men komboboksen vår er, altså denne messageboksen, ikke stor nok. Men det fikser vi veldig lett, for vi legger inn et tekstfelt i stedet for her. Og så ser vi at vi skal ha scrollbars, vi skal ha vertical, og så ser vi resultat, og kom igjen,
Og den kan vi kalle tekstresultat. For det som var problemet mitt var at jeg fikk ikke nok plass i den her stringen. Nå. Uke nummer 53, helt frem til dit. Vi kan jo legge inn en verdi helt på slutten av året. Ja, ta 2014 vi. 31.12.2014 blir det solgt 99 bøker til 99.000. Det kan ikke være grådig heller. Skal vi se, 2014, vi uke, regnet den om igjen. Ja. Så her ser ut til å stemme da. Siste uken i år er uke nummer 53. Hva sa du? Nei, når du kjører hvor det går til. Ja. Det går bra. Han nullstiller. Se her. Vi har tenkt på det. Ja, for vi kommer inn her, når vi velger på nytt igjen, så kommer vi inn der. Og det første jeg gjør, er å nullstille. Ja. For jeg setter den til blank. Jeg skjønte ikke helt hvorfor du måtte endre den type. Nei, det var bare fordi, altså, det var et veldig godt spørsmål. Jeg kalte den månedstype. Ja. Og så var det litt dumt å ha 53 uker med månedstype. Så jeg kunne kalt den X, og da hadde det gått helt fint. Men jeg valgte å kalle den datatype da. For ordet månedstype var litt for spesifikt. Ja. Men så, det der, bare et navn som bruker der og der, ellers hadde det ingen betydning. Jeg kunne kalt det X i Z, sant? Men månedstype var litt for spesifikt. Og jeg bruker mye tid på å finne litt fornuftige navn. For noen etterpå så skal vi likeholde det programmet her. Sant? Si det sto månedstype der. Sant? 53 månedstyper. Sant? Det stemmer jo ikke. Det er ikke 53. Sant? Så det er bare endret navnet bare for å gjøre det litt mer generelt. Men jeg kunne kalt det X. X, X, X. Det der virker akkurat like bra som du får i programmet vårt. Men du måtte lage et nytt array for i uke? Ja, det er også riktig. Hvorfor lagde jeg et nytt array? Jo, for det her går fra 1 til 12. Og de 12 månedene kan jeg bruke til å regne ut kvartal. Og jeg kan bruke det til halvår og til år. Men jeg kan ikke bruke det til uke, for uke er mer spesifikt. Derfor måtte jeg legge et nytt array på uka. Og det er ikke noe, selvfølgelig kunne fjerne månedsareier, men det er ikke sikkert at uker og måneder går opp i hverandre. Eller det gjør det helt sikkert ikke. Så en uke nummer 4 kan være litt januar og litt februar. Så jeg må telle opp måneder og uker hver for seg. Det vil ikke du klart effektivisere. Jeg kunne selvfølgelig tatt opp dager i året, men da, det er jo det vi har i filen, egentlig. Hvis vi ville vite dager, så kunne du ta 1-366 eller et eller annet sånt. Men det er litt ulogisk. Da har vi holdt på lenge vi nå. Er det flere spørsmål? Datepart var litt vanskelig å finne den, og så er det masse som svarer, sånn gjør du det. Men det finnes ingen funksjon vik, som han ene her gjøken foreslår. Det finnes en vik day. Oppgi en dato for ute søndag, mandag, tirsdag, får du svar hva som dag det. Men husk at du må oppgi hva som dag i uken som er startdag. Sånn. Er det dag 1, er det søndag, eller er dag 1 mandag? Men der kan du altså få lov å oppgi det, at
Du vil at mandag skal være første dag i uken. Men du vil jo fort se om det stemmer med dagens dato. Hvis han forteller at det er søndag i dag, så vet du at det må være noe feil, for det er ikke søndag i dag. Greit, da ligger den ute på under øvinger, og den ligger da her. Jeg skal legge en kobling til den. Den ligger ikke der. Hvor lager jeg den hen? Jo, der ja, den ligger. Greit, i neste time så tenkte jeg å se på den oppgave C for det eksamensettet. Det er noe sånn tekstbehandling. Men da tar vi pause hvert fall til 11:30. Et kvarter. Nå skal vi skru av.